Vi har tippet tabellen i Eliteserien. Vi har tippet utfallet i Europamesterskapet. Fantasy har vi kjørt i Premier League og Eliteserien. Men velkommen skal du være når vi kjører tabellkonk og fantasy for 3. divisjon. For å spille Bredde Fantasy så går du inn på breddefantasy.no. Og det som er viktig når du registrerer deg, det er når du trykker på velg spill, så kommer det opp forskjellige avdelinger. Det er viktig at du trykker Norsk Tippingligaen avdeling 5, som er din trønderske. Fyll inn mailadresse, velg brukernavn, passord. Neste, og du er med på Fantasy Bredde. Sånn ser menyen ut når du har kommet inn på Fantasyen. Her er plassene du skal fylle med de spillere du ønsker å ha med. Du har 100 000 tilgjengelig. Så ser vi her listen over spillere. Stian Skjervø på Byåsen, eller Sondre Gråberg, keeper der. Så koster 5 000, 4 000. Totalsummen kan ikke gå over 100 000. Når du har valgt ut det, så må du velge en kaptein på laget. Sende inn, og du er klar til å være med på Bredde Fantasy. Jonas Bolkan Nordli, Byåsen. Stemmer, stemmer. Du har spilt fantasy, regner jeg med. Det har jeg, absolutt. Vi prøver jo nå å sette i gang fantasy for 3. divisjon. Jeg har vært med selv i Eliteserien og Premier League, men det er litt artigere med de lokale lagene. Ja, helt enig, helt enig. Det er kjempespennende å kunne velge lagkammerater, velge motspillere, og kunne kjempe litt for... Altså, man kan velge seg selv, og det er kjempegøy å kunne prøve det. Det er jo ikke så enkelt å ha oversikt over 3. divisjon etter to Nei. År uten kamper. Har du noen tips til... Altså, du kjenner jo Byåsen-gjengen godt. Ja. Er det noen tips til spillere? Absolutt. Kanskje altså, i tillegg til deg, ja, selvfølgelig. Ja, ikke sant, ikke sant. Nei, jeg tenker Mats Romsdalen er en fin fyr å ha på laget. Han er ganske snill gutt, får ikke noe særlig gule kort. I tillegg så er han ekstremt god offensivt, målgivende målskårer også. Så han tenker at det er en veldig fin spiller å ha på laget sitt. Espen Langørgen også, en bauta bak i forsvaret. Også dødelig på dødball, så han tenker at man bør ha på laget sitt. Og selvfølgelig du da. Oh, ja, selvfølgelig meg. For du var fornøyd, altså, man blir litt skuffet når man er prissatt 4,5, men samtidig så er det, da blir du en jakta spiller da, sikkert. Ja, jeg tror at det vil være et kupp, ja, det tror jeg. For det som er litt spesielt med fantasy, at det er jo ikke nødvendigvis de beste spillere. Når vi priser spillere her, så handler det om hvilket lag du spiller på. Er du et topplag, og er angrepet på det topplaget, så vil du koste ganske mye, for da vil du mest sannsynlig få poeng. Og det samme gjelder jo forsvarsspillere. Sjansen er større for at dere holder null enn topplagene. Og vi har jo tippet dere, og i vår tabellkonkurranse som et topplag. Hvordan ser du selv på sesongen som kommer? Jeg tror det blir en veldig spennende sesong. Som det er tippet, så vil jo nok trønderlagene kjempe i toppen. Og jeg håper selvfølgelig vi tar opprykket på Dalgård i oktober. Det håper jeg absolutt. Så får vi se da. Det er vanskelig når det er 13 kamper, så har man ikke så mye mulighet til å ha så mange tap, da, i hvert fall til å begynne med. Nei. Så jeg tror det blir veldig, veldig spennende. Sivert Risan sa det jo i vårt program, det er jo Byåsen Strindheim i siste kampen på Dalgård. Det kan jo bli en finale, også en finale i fantasy. Hvordan formasjon? Du kan jo velge her. Ja. Hvordan har du tenkt der du når du setter opp ditt fantasy-lag? Jeg tenker en 3-4-3 der vi har så mange angrepsspillere som mulig for å nettopp få mye poeng på de som skårer mål. I tillegg kanskje ha noen offensive bekker i forsvarsrekka som også kan bidra med målpoeng. Jeg har jo selv en nevø i Byåsen. Han var veldig opptatt av at han selv måtte være på laget, for han følte seg trygg på å ta straffesparkene. Det blir jo viktig, hvem som slår dødball og sånn. Så det er litt å sette seg inn i. Når man spiller det her, hvordan skal vi vite? Det er ikke så lett å følge med på hvert enkelt lag. Med treff og Volda, det er jo spillere fra en annen region enn oss selv. Men
Hvis du kan nevne noen spillere som du har valgt å ha på laget ditt, og hvorfor til... Vi må jo understreke at den første runden er mer en testrunde, så det vil være gjeldende fantasyen fra runde to. Men hvem tester du ut av spillere i første runde? Jeg har tre fra både Strindheim, Tiller og Byåsen. Jeg tror at de kommer til å vinne sine første kamper. I tillegg så har jeg Alexander Hovdevik i mål, en god kompis som jeg også vet at er en veldig god keeper i Volda, som sto en kjempekamp mot KBK for eksempel, så han har jeg i mål. Men ja, tester ut Tiller, Strindheim og Byåsen spillerne til å begynne med. Herre blir spennende. Vi kjemper om litt premie, og det skal vi komme tilbake til, men fantasy handler jo litt om æren, det gjør det. Og det handler litt om å være best i, både i laget, i Byåsen og i Trøndelag da, på det å tippe tredje divisjon. Dere starter nå på lørdagen. Stemmer. Hvem møter dere? Ranheim 2 på Ranheim Stadion, hvis det er den heter. Ekstra arena. Ekstra arena, klokken 4. Hvordan tror du første matchen for Byåsen blir? Jeg tror det blir litt å føle på hvordan det er å spille en tellende kamp i seriespill igjen, til å begynne med. Men så håper jeg at vi vil være det mest voksne laget og ta hjem seieren. Spennende å se. Trønderfotball skal selvfølgelig følge både 3. divisjon tett, men også følge opp hva som skjer på fantasy. Trønderfotball, vi tar pulsen på trøndersk fotball. Bredde Fantasy er gratis, men har du lyst til å være med å kjempe om deriblant denne drakten til Ole Selnes, som er brukt i kamp, så kan du melde deg inn i gruppa som heter Trønderfotball VIP. Og på Bredde Fantasy så er det kun dem som er medlemmer til Trønderfotball som får lov til å være med og kjempe om denne drakten og masse andre premier. Søk opp Trønderfotball VIP og bli med på kampen om Ole Selnes sin drakt. Trønderfotball satser ganske tungt på å dekke 3. divisjon, og i tillegg til fantasy så kan du også være med å ha ditt eget tabelltips. Det er mulig å tippe tabellen helt fram til andre serierunde starter. Det er litt det samme som på fantasyen, at det er de 12 siste rundene som virkelig gjelder. Da går du inn på hjemmesida, sett inn lagene på den plassen du tror de havner i på tabellen, og sender med mail og info om deg selv, og du er med i trekninga, du er med i kampen om å vinne en signert Rosenborg-drakt. Også flere premier på det her. Det koster 100 kroner å være med, da er det bare å vipse inn. Hvis du da ikke er medlem til Trønderfotball, da er det gratis, og medlemskapet finner du om på nettsida for å melde deg inn. Bli med og tipp tabelltips.